Hei og velkommen til et nytt webinar i Blommen Mjøsen Skog sin webinarserie. Bonusens søkelys på dagsaktuelle tema for deg som skogeier, eller som jobber med skog, eller som kanskje i år skal ut og plante skog for første gang. Mitt navn Sverre Holm. Jeg fagsjef skog i Blommen Mjøsen. Blommen Mjøsen, vi en organisasjon som eies av 7200 skogeiere i hovedsakelig Innlandet og Viken. Vi kjøper 3,4 millioner kubikmeter tømmer i år, og skal plante ca. 15 millioner skogplanter. Dette utgjør omtrent en tredjedel til den totale aktiviteten i Norge i år. Kveldens tema er planting, og arrangementet på en måte delt i to deler. Jeg så heldig at jeg har fått besøk av Tor Gotaas. Etter det så har vi tenkt å prate litt om planting, og noen gode råd om hvordan vi har tenkt å gjennomføre plantesesongen i år. I dette webinaret her så alle mikrofoner skrudd av, alle kameraer skrudd av, unntatt det i studio her. Hvis du har spørsmål, kan du imidlertid stille dem ved å skrive det inn i chatten, og vi svarer så godt vi kan, både underveis og etter at webinaret er over. Både kveldens webinar og andre webinar vil du kunne finne at på vår YouTube-kanal, og kikk på det som har skjedd tidligere og tema vi har tatt opp før. Da, Tor, hjertelig velkommen. Takk skal du ha. Du jo en kjent forfatter, skrev 38 bøker, rundt omkring og holder foredrag og inspirerer folk til å gå på ski og så videre og så videre. Allikevel, oppi alt dette her, så har du også tid til å plante skogplanter, og du planter mye planter hvert eneste år. Og jeg kan tenke meg det at når du har produsert såpass mye som du har gjort, så trenger du ikke dette her kun av økonomiske årsaker. Du har til banan i blenderen, du, om du ikke planter skog. Men hva det som gjør at du år etter år går ut og planter skog? Vi starter jo, det en fin motsetning til oss å sitte på ræva inne og skrive bøker som jeg gjør, for jeg sitter og trykker på en datamaskin med en finger. Jeg kan ikke tørre å bruke en finger på en hånd. Og komme til skogen om våren, jeg driver planter i juni, for jeg blir for pil, og da begynner jeg å plante i juni. Og jeg gleder meg til å plante hvert eneste år, komme ut og høre fuglen synge. Og jeg har gjort det begynte i båttitalet, så det en god vane. Jeg planter om høsten, altså det er vårplanting og høstplanting. Det, begge dere har sin charm. Men hva er det som gjorde at du dro i gang med plantingen? Vi plantet på ungdomsskolen, vi hadde en plantedag på ungdomsskolen, og så senere så jeg drev og fløg mye skogen rundt Brumunddal, og der så jeg at noen drev plantet, og så var det en bonde oppi der som spurte om jeg kunne plante. Da var vi ca. 1986, og så plantet jeg, da var det barrot. Ganske sånn vanskelig planting oppi der, og så senere så begynte jeg i Mjøsen av skogeierforening og var med hele sesonger da, planta fra tidlig mai og helt ut i juni, og det jeg synes jeg var skikkelig artig, for da studerte jeg, var student, så jeg klarte å tjene nok nesten på våren til det jeg brukte resten av året, levde billig, både på hybel med broren min, jeg hadde køyeseng på Kringsjø i Oslo, og så planta vi ganske, det var barot, altså. Jeg fikk sansen for det, og alltid likte arbeid med kroppen, så jeg drev med mye annet kroppsarbeid, mye sånn sjøving i Oslo, mye anleggsgartnerarbeid, mye sånn steinplukking og jordbærplukking og alt mulig solbærbanking, vi stod banker på buska, så jeg har egentlig gjort alt som er kroppsarbeid, hvor jeg slipper å tenke, for jeg liker å gjøre noe annet enn å sitte og tenke, for jeg tenker god enn jeg skriver bøker, og så da studerte jeg. Men nå har det vært å lage en video med deg. Så er det kanskje flere, men i hvert fall gjennom planting. Ja. Og der sier du mye om det her som du nettopp sa, det med å være i nuet når du arbeider, og at du på en måte kan skru av hjernen litt i land, og kanskje tenke på litt annet ting, eller tenke på noen ting i hele tatt. Kan du si litt om det? Ja, så skogplanting, sånn som jeg driver, så er det er jo non-maskinelt. Du arbeider uten maskin, og du er i skogen, jeg har aldri noe lyd på øret, det er helt stille. Det er altså å drive da i naturen, og bare plante, og så tenker jeg da at jeg skal sette plantene ordentlig i bakken, jeg skal gi dem dekke til sånn at jorda er bra dekka rundt, og så skal det vokse i 70-80 år før jeg gjør en god gjerning, synes jeg. Og så jeg bare går rundt da på en måte, og jobber og tjener penger også, det er jo greit betalt, synes jeg, det er akkurat. Så jeg jobber på en måte som man ofte sjelden gjør i et moderne samfunn, da, for at mange sitter jo inne og sitter på ræva foran maskinen, men her går vi ute, det føles veldig naturlig, og jeg føler meg som et menneske da, når jeg driver i skogen, det er klart det er unaturlig å plante, det høyst selv ser ut som et månelandskap, moderne skogbruk kan diskuteres, men det gjør ikke jeg, for jeg orker ikke å bry meg om det. Jeg tenker at jeg gjør en god gjerning altså for menneskeheten da, og plante, og så blir det tømmer, og så, det er nyttig altså, på mange måter for en selv, og for samfunnet og for verden. Men
når du skal til skogs da, ja. Det er ganske tungt arbeid. Ja. Og så forbereder deg, altså og så utruster deg og hvordan og så nister du ut? Er du veldig påpasselig med kosthold og slik eller hvordan går det? Jeg pleier å drikke mye vatten for at ofte plantene er varmt og da pleier jeg å drikke en god del vatten på forhånd. Jeg drikker ikke kaffe, jeg drikker ofte mye vatten for drikker du vatten etter at du eter så går du til fordøyelse så du drikker ganske mye vatten og så eter kanskje en banan og havregryn eller havregrøt om morgenen. Jeg pleier ikke å ete så mye i skogen, men det hender jeg har med litt der, men det er veldig enkel kost, brødskiver, vatten, kanskje en banan, og så eter jeg jævlig mett på da. Så du må jo ete mye for å få drivstoff, men ikke for mye på forhånd eller underveis, for det er litt sånn som en skirenn, du skal gå på 85% innsats cirka, og så pleier jeg å drive på cirka 6 timer, maks 6 timer da, for da, hvis du driver på lenger så sliter den seg ut, og det vil ikke jeg gjøre, for jeg skal jo gjerne skrive litt bøker i tillegg også, både før og etter, i hvert fall etterpå, kanskje. Sånn at jeg ser på det som en, sånn, en del av døgnrytmen, da. For hvis du planter i 5-6 timer, så har du fortsatt 17-18 timer av døgnet, du må sove noen timer også. Og så er det sånn at jeg er heldig, for jeg har jo ikke dette som levebrød. Jeg gjør det som, for moros skyld, også som attåtnæring. Og det er greit å tjene penger, men jeg er ikke desperat på å tjene mest mulig. Men jeg liker å gjøre meg ferdig og gjøre ordentlig arbeid, da, for det er ikke om å plante fortest, det er om å gjøre best mulig arbeid. Og lære seg teknikken, jeg liker de bevegelsene, det er å bøye seg. Jeg synes det er fint å bøye seg og... Det sier seg at hvis du bøyer deg, så sover du godt om natta, og hvis du bøyer deg mange ganger, så sover du jævlig godt. Og så er det sånn at når du går i skogen, da, så det er en sånn blanding av, det blir en sånn ro da, i kropp og sinn som er helt spesiell. Det er godt mens det pågår, og veldig godt etterpå. Du får en sånn ro altså, i kroppen, og det sier jo mange andre som har gjort det også. Men du er jo for å skrive om ski og ski i langrenn, så er du jo en meget habil skiløper selv da. Er det med planting en del av treningen din om sommeren, eller hvordan er det? Jeg liker å ta det som trening, for at jeg liker å arbeide noe jeg kan ta i, for det er ikke så hardt å plante, men samtidig er det litt, du tar jo i, så du blir sigende om å drive på i 5-6 timer, så jeg tar det som trening, men det er bare moro, for jeg går jo ikke skirenn, jeg er ikke noe skiløper sånn, men jeg synes det er veldig artig også. Og så mestrer dette her, da, og så skoplanter, så er ikke jeg noe dårlig nå enn jeg var for 30 år siden. For når jeg er 55 år, så er det faktisk en god alder for å plante skog, for jeg er veldig seig, vet du, jeg er innseig. Så det er moro å bruke kroppen. Jeg tror når du planter, så tror jeg du bruker hele kroppen sånn som når du går på ski, at du bruker nesten, vi har jo 660 muskler. Jeg tror du bruker over 600 muskler når du planter skog. Så det er veldig bra allsidig muskelbruk, altså. Men du, de bøkene du har skrevet, om langrenn i hvert fall, ja. Så er det veldig mye om det er 5 miler og dem som gikk lange løp og liknende. Du har ikke særlig fokus på sprint, og så ga du meg et stikkord nå, dette med innseil. Er det en finne av noe av det samme plantinga? Altså det er kanskje, planting er ikke sprint, det er kanskje, er det mer 5 mil? Det er mer 5 mil, en gammel 5 mil tok jo 4-5 timer. Og når du planter så blir du seire, så hvis du driver på, da, for eksempel i 4 dager da, eller 6 dager, så merker du at det er mye seire den 6. dagen enn den 1. dagen. Da tar du kanskje et pause en dag, og så får du hvile, og så er du veldig uthvilt til den 7. dagen. Så du blir seire bare ved å drive på, kanskje, og hvis du presser litt. Da, så det er veldig fint for ungdom, særlig som aldri har hatt kroppstap og erfaring og sånn. For da merker de at de er sterkere enn de tror, og de blir sterkere enn de tror ganske kjapt faktisk. Og merker at de har noen muskler som de ikke har, for de blir ofte støle. Så det er en fin måte å bli kjent med seg selv fysisk på, og plante skau faktisk. Det er jo må du bare innrømme at det er ikke alle dager det er like artig å gå til skog som plante skog, når det øsregner eller når det er grånig varmt eller ikke noe. Og du planter alene stort sett, tror du ikke det? Hvordan motiverer du deg til å gå til skogs da? Så da det er når liksom det egentlig du har mest lyst til å kanskje sitte hjemme og skrive litt på boka di? Det verste er jo da hvis det er kaldt, regn og vind. For at jeg planter i all slags arbeid og i all slags vær, men det er mer også bare, jeg bare, faen, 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 så bare drar jeg ut. Så tenker jeg på jødene i Auschwitz, de som satt i Sibir, de har det mye verre. Dette er ingenting. Så det er egentlig ingenting å plante skau, så det går med på at jeg tar med ordentlig klær, gjerne regntøy hvis det regner, da. Det har jeg alltid med i bilen. Og så bra på huet og på hendene, og så arbeider jeg, altså armen er varm, altså. Og vi har hatt noen karer har begynt å regne og begynt å hagle og sånn, og så vil de gi seg. Nei, se karen å drive på, så bygger vi det jeg kaller moralsk fiber. Moralsk fiber. Okay. Ja, det er et uttrykk jeg har laget, moralsk fiber. Og så det vil si at du tester viljen da. Så hvis du gjør det en dag, så er viljen sterkere neste dagen. Og så hvis du har en varm dusj og drar tilbake, altså i gamle dager så bodde du kanskje tømmerhøgere i
i både sånn gjørkøye, frøs fast i veggen. Vi kan ta en varm dusj i et hus, det luksus, så det ikke ubehagelig å plante skøv, men det har vært noen dager vi har syklet opp og ned til feltet, for Henrik har syklet til feltet, 2,5 mil hver vei. Og når det da når det lyner og torner da, og lyner slår ned lett ved meg, så det skjedde for 2 år siden, da fløg jeg av feltet, altså, for da slo lynet ned 2 ganger, og da strøk jeg til skogs. Så la jeg meg ned på bakken, tenkte jeg, faen å gi meg. Men så tenkte jeg, nei, gi meg ikke, for jeg skulle ut i Kina dagen etterpå. Og så må bli ferdig, så jeg klarte å bli ferdig. Og da var det 2 ganger hvor lynet slo ned på feltet, og jeg fløg av med spanen og la meg i skogen og tenkte, nå synes vi synd på meg selv, men jeg ble ferdig da. Aha. Så det var en seier for meg selv. Og du kalte det? Moralsfiber. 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 Ja, ja. Det betyr at du må ha det litt hver gang for å bygge dem videre, eller? Nei, altså hvis du bygger moralsfiber, da mener jeg at du bygger viljen, og det er egentlig ikke klart å plante skau. Og i gamle dager så sa tømrere det at skogplanting, det var lett arbeid for kvinnefolk, for det skjedde om våren. Det tyngste arbeid var om vinteren, for da høgde du og lunda tømmer og sånn, så det er ikke så tungt. Så vi har det så godt i dag at vi tåler å plante skau, og selv om det regner og hagler og sånn, så synes jeg det er godt å gjennomføre det, for da, det er veldig godt etterpå da. Og det er så mye bra klær i dag. Dette er på en måte noe du kan si motivasjon for dem som skal til skogs og plante først om, da. At man kan, skal jeg si, for det første, hvis det er helt jævlig, så er det alltid noen som har det verre. Altid mye verre, mye verre. Ja, riktig. også er det veldig godt å ha gjort det, for at hvis den utsetter seg for elementer for vær og vind og sånn, så det er veldig godt, jeg synes det er godt mens det pågår, da, men det er enda bedre etterpå, kan ta en varm dusj og ete, legge seg i senga og sove og sånn. Og da har han gjort noe som han viste at han klarer, som kanskje ikke trodde at han klarte, og det er veldig, særlig ungdom har godt av det, mener jeg. Men du, jeg har jo lest at disse gamle skiløpere, de var veldig opptatt av at de blir sterke. De lå på tømmerhøgging og på salaten og så videre, og så jogget i gummistøvler i økene mellom og ikke tømmer. Ja. Men det var ikke så mange som gjør med skogplanting. Mange planta, sånn som Reda Gjermund Eggen planta skau i 66. Og Reda Hjemstad planta skau, altså de drev faktisk å planta skau, vet jeg da. Så de gjorde det også, men de høgde om vinteren. Eller om høsten da gjerne, og så delvis vinteren. Men, så det var mange som planta, men det var ofte at skogplanting i gamle dager var gjerne for å være kvinnefolkarbeid, så hvis de hadde garsarbeid, så drev de gjerne med garsarbeid i den sesongen der. Da. Men det er mange som har planta skau, altså Olvar Brå har planta skau. Mange av de egentlig har planta skau faktisk, og for delvis for Mjøsen og Glommen og sånne ting også. Ja. Nå har du, du er kanskje den som sitter hjemme og ser så mye på TV om kveld, og annet ting kan fære med. Men vet du om du får på en som heter Norges tøffeste her, som har gått en serie som har gått nå? Jeg har hørt om det, ja. Du har hørt om det, ja. Vet du hva som vant? Var det en... Han var snikker og fisker, ja. Kombinasjonen av det. Ja. Og det var jo en del andre der som hadde på en måte bygd muskler og trent på litt andre arenaer enn på en fiskebåt. Er det naturlig for deg at det var han som vant i kontra en sånn der personal trainer eller et eller annet? Det er helt naturlig, for når du er fisker og snekker, så bygger du opp en styrke og seighet som er helt annerledes enn du får ved et styrkerom. Lange dager, så det er bare å prøve det selv, så erfaren at en blir seig og sterk på en måte som, altså arbeid er det beste for å bli sterk og seig, altså. Det er jo lov å stille spørsmål til seg, Thor, ja. Men det kommer lite spørsmål inn i chatten, ser jeg. Ja. Det er spørsmål om du er såpass uttømmende at det er ikke så mye å spørre om. Og tid har du tenkt å skrive en bok om skogplanting? Jeg kan også si at jeg gjør det, men jeg har mest lyst til å lage en bok, hvis jeg gjør det, så blir det en personlig bok med sånn betraktning om skogplanting, for å skrive en bok om skogplanting, hvordan du skal gjøre det, og historien, det er noe annet. Vi får se, men jeg kan godt enn jeg gjør det. Men jeg må bestemme da, som jeg har sett av tid. Men det er nok å skrive om, for det går å tenke veldig fint. Du sier i Japan at hvis du arbeider i skogen, da trenger du ikke å lese eller studere filosofi, for du blir filosof. Ikke filosof, men filosof. Og sånn er det med å plante skog også, for at tømmerøks, det er jo mye bråk. Det er veldig fint arbeid det også, sikkert, for noen som liker det. Men når du planter seg litt stille, fuggeren synger, lerka synger, og det er vinden, du hører vinden i ansiktet og sånn. Så det er noe med at det er veldig sånn meditativt på en måte som du får, som er annerledes enn å bare gå i skogen, for når du tusler i skogen, så gjør det ikke noe annet nytt egentlig enn å gå der. Men når du arbeider eller planter, så gjør det noe nyttig med tanke på flere generasjoner fremover. Det å gi meg et sånn kick, da, som det heter. Så det er mye sånn, i tillegg til selve plantingen, som gjør at den får gode tanker om den gjør.
For det, vi snakker jo mye om skogen I det grønne skiftet og ja. Karbonbinding og slike ting. Ja. Det tanker som far I en hu ditt, eller det? Egentlig ikke, nei. Jeg har egentlig ikke tenkt på det, for jeg har tenkt mer på at skog, I Norge har vi mye skog, og da planter vi, når vi høgger den, så planter vi den. Så jeg har ikke tenkt så mye på det, for jeg har jo egentlig vært opptatt av skogen. Da jeg var 10 år, så ble vi spurt på skogen hva vi skulle bli, når vi var stor, hva vi skulle tegne hva vi ble stor. Og jeg tegnet to ting. Jeg tegnet en som stod og høgde et tre, for jeg hadde lyst til å bli tømmerhøgger med øks, og så tegnet jeg en forfatter. Men det var jo ikke noe ordentlig arbeid på å sitte og skrive bøker på en maskin. Men, så da skrev jeg, så jeg hadde lyst til å bli, men jeg skjønte allerede da, det var 1975, at skiløperen var ikke tømmerhøgger da, for da hadde begynt å bruke maskiner og sånn. Så jeg skjønte det, men så jeg har vært en sånn, ikke skogromantiker da, men har sett på et yrke som en fin attåtnæring for meg da, for at hvis du driver med det på heltid, så det sikkert annerledes. Men skogplanting jo noe som foregår opp I 3 måneder I år. Du kan jo plante 3 måneder nå hvis du vil, fra våren og så på høsten. Så, ja. Du kan plante ganske lenge, altså, hvis du orker og gidder å ha mulighet til det. Du, jeg får komme et spørsmål her. Ja. Og I filmen så bruker du bøtte til å være planten I, og du ja. Bruker til plantebelte. Nei. Og skogtøy, det joggesku. Ja. Hvorfor bruker du bøtte I stedet for plantebelte som de fleste gjør, og hvordan klær du deg for en dag I skogen? Jeg klær meg tynnest mulig med alltid med joggesko, ofte uten sokker, men det spørs litt hvordan sko jeg har da, for at ofte har jeg veldig hølete sko, og da må jeg kanskje ha på sokker for å unngå gnagesår, men minst mulig, gjerne ett lag ovantil, og så har jeg, hvis jeg har bil eller sykkel, så har jeg liggende deigtøy da, nede ved rasteplassen. Og så bruker jeg bøtte for at jeg har prøvd belte, jeg hadde likt det, jeg har alltid brukt bøtte, jeg har prøvd bøtte, for jeg liker ikke at det gnisser bort i ræva og låra, så jeg liker å være fri når jeg går. Jeg jo ufri når jeg bøtte også, men jeg synes bøtte best, altså en av merkelig grunn, det mulig at det går raskere med belte, men jeg bruker bøtte. Og så begynte jeg, så brukte jeg gummistøvler, men jeg begynte fort med joggesko, for jeg liker å gå lett, altså det skal være lett å gå, og gjerne tynt på overkroppen. Men regntøy hvis det regner, men det skal regne mye før jeg taper regnhakket, for jeg planter ofte uten regntøy I regnvær, for at det gjør ikke noe å være bløt hvis det regner, så lenge en arbeider seg varm. Da. Altså, jeg prøver å ha litt for lite klær, mindre klær hvis jeg planter det, hvis jeg bare hadde vært ute uten gjort noe. Ja. Så jeg arbeider meg varm også. Mye planter får du med denne bøtta? 100. 100 ja. Det som fint med det at da må jeg gå att og fram, for da får jeg rettet ryggen, så da kan du si at du taper tid, da, men da bærer jeg gjerne ut bunten ut på feltet, eller sånn ligger sånn at det ganske nærme, da, så jeg slipper å gå for langt. Så det rasjonelt da, med at man får godt av å bruke kroppen, for at jeg skal ikke slite meg ut, for jeg går gjerne ganske mye bøyd. Jeg har egentlig et tempo når jeg planter, det maks, men da skal jeg gjøre bra arbeid. Da. Så jeg blir mer sliten av å arbeide sakta jeg finner ut. Hvis du arbeider nok så kjapt, så, med bra teknikk, da, så blir du mindre sliten. Det akkurat som å gå på ski, det mindre slitsomt å gå nok så fort hvis den har en grei teknikk. For teknikken alt å si noen planter, altså. At den har en teknikk som passer for seg selv. Hvor lang tid bruker du på innover teknikken da? Det, for jeg begynte jo med barot, ja. Og da brukte jeg noe, eller litt på barot-redskapen, det var jo sånn. Og så skiftet jeg, husker jeg en dag jeg skiftet til plugg, og det var helt jævlig. Og da gikk det noen dager egentlig, kanskje nesten et par uker, for jeg fant en bra teknikk, og da jeg bruker høyre og venstre sida, og jeg bruker hele skrotten og muskulaturen likt på begge sider, for å få jevn belastning, da, for å unngå, for jeg har aldri vondt I ryggen. Og har aldri hatt vondt I ryggen, så jeg aldri plaget ryggen mens jeg planter, kanskje fordi jeg har gått mye på ski, og fordi sannsynligvis har far min eller mor min hadde ikke vondt I ryggen, så det kan være noe arvelig også, da. Men altså, det fikk ikke noe problem for meg å prøve å bruke ryggen riktig. Da. Og så har jeg merket til det at det du bruker jo konsekvent hølpipe. Ja, hølpipe, ja. Ja, I stedet for planterød som mange bruker. Ja, jeg liker å bøye meg. Du liker å bøye deg, ja. For da får jeg trening, og så når jeg I skogen skal jeg få trening, så den bøyingen liker jeg veldig godt, for at det, å gå sånn og putte ned I sånn rør, det synes jeg blir for spett, altså. Det for lite slitsomt. Ja, det blir for lite slitsomt, ja. Det må være å ta I ordentlig, og få disse bevegelser som komplette med å bøye seg og bevege seg sånn I det hele. Hvor mye planter du på en god dag, da? Nei, det spørs hvordan feltet det. Det spørs om det en god dag. Men jeg planter ofte litt mindre enn jeg kunne gjort. Ja. Så jeg har gjerne, det hender jeg har 15.000 dagsverk. Jeg kan plante mer, men det spørs hvor mange dager jeg planter på rad, for at jeg liker ikke å slite meg ut. Og jeg skal gjerne jobbe noen timer med boka, men jeg har vel planta på det meste, så jeg planta... Det meste jeg planta vel en gang 2475, men det var for å bli ferdig for sesongen. Men jeg har ikke så stor dagsverk som jeg kunne hatt, men 15 er et bra dagsverk.
Det store fine felt da. Hvis det dårlig felt så det mindre. For det, hvis det mye stein så det mindre, men det fine felt så går det å ta 1500 altså. Ja. Uten at den helt. Men det er en vanlig prestasjon eller? Jeg har hatt 14 dager på rad med 1500, men på store fine felt, men ja. Da det markbrett da. Ja. Så det har mye å si. Og så hvis det dårlig steinete felt som ikke markbrett, så jo 1000 mye også. Hvor mye mer tur du planter på markbrett felt kontra etter markbrett da? Nei, det er en god del mer, altså det spørs hvor mye stein det er på det som ikke markbrett, for at det kan være veldig forskjell. Og så kan det være ganske fint å plante der det ikke markbrett, hvis det ikke mye stein. Ja. For jeg har hatt noen forferdelige felt, som har vært helt forferdelige. Jeg drev på lenge og klart 800, mens da kanskje på et markbrett felt så kan det gå lett å ta 1500 eller 1200. Da. Så det er kanskje 20%, 30% raskere, kanskje. Ja. Så nå, det jeg skal ha nå i pil er veldig fint, det er stort og fint og oversiktlig. Jeg er heldig der som har mye store felt, men så liker jeg å ha små felt, for da kan du reise rundt og få variasjon. Da. Jeg husker jeg var på et felt med 20 000, jeg skulle plante 20 000, og da begynte jeg det igjen i hjørnet alene, og drev på der i 14 dager. Det var ganske psykisk hardt, og da måtte jeg sykle opp 2 mil til skogen. Første dagen så jeg en kongeørn, husker jeg. Og det var hardt, og så da regnet det i 14 dager, og da syklet opp dit, og det var egentlig ganske sånn hardt for syken. Altså, ja. Da måtte jeg gå ut i grøfta da, for å finne et system. Ja. Og det var, men jeg klarte det, og da bygde jeg moralsk fiber. Det er på alene i 14 dager. Ja, jeg har et spørsmål her som går og slipper noe uttrykk. Ja. Har du noen navn eller sleng på når plantespettet tetter seg? Jeg plantet skog som ungdom, og for å holde humøret oppe, kalte vi det forstoppelse. Aldri hørt om. Aldri hørt om. Jeg har ikke noe sånn, jeg har drevet meg alene, så jeg har ikke utviklet noen sånn sleng, men jeg hadde vært sammen med eldre plantere, for jeg har aldri plantet sammen med eldre plantere. Jeg har kun plantet alene eller sammen med yngre folk, så jeg har ikke hørt noe sånn sleng. Det er sikkert mye sånn sleng om forskjellige ting. Ja. Ja. Og så er det en som sier, bærer du ut planten på feltet og så tar du over i bøtta, eller har du alle plantene i veien? Hvis det er ganske nærme, så ligger det på veien. Men hvis det er langt å gå, så bærer du ut på feltet, og så i 500, og så går og henter 100-100. Mm. Og så bruker jeg grøfter, da. Jeg bruker aldri stikker, jeg går etter grøftene, planter etter noe, hvis det er markbrett, så planter jeg etter stripene, mm. Og så følger jeg etter stubber og steiner. Da. Så jeg har et system, men jeg går etter grøfta da. Og stripen er lett å følge da, hvis det er markbrett. Så jeg brukte stikker, men det synes jeg er litt forvirrende, for at du skal ikke plante rett hvis det er noe stubbe. Du må jo ha et system som planter. Målet er å finne planter, sted eller stubbe der planten vokser opp, helst. Når du tar en ny plante ut av bøtta di, ja. Så liksom, gjør du en vurdering av hver enkelt plante før du setter ut, eller at du sorterer vekk noen? Er det behov for det, eller er det andre planter? På Barot så var det det. Ja. Der hørte vi det, og det telte vi fant ut at det var ca. 107 i snitt i bøtta. Eller på 100. Mm. Så der fikk vi beskjed om å ta ut, men på plugg så er det, hender det, så gjør det fortløpende. Hvis det dukker ut noe som er veldig små og puskete, så kan det hende at jeg kaster dem, men det er veldig lite altså. Så av 100 så er det kanskje et par stykker jeg kaster, men hvis den er så liten at jeg ikke tror at den kommer opp, så hender det at jeg bare perler meg den. Men det var mye mer på det på Barot, synes jeg. Et spørsmål fra en her som har prøvd mange ganger å klare merke på virken uten å ha klart det. Ja. Og han lurer på om du har noen refleksjoner på utviklingen fra barotplanting via hølpipa til planterøret, om det har en positiv og negativ innvirkning på det å bruke muskler. Jeg husker at barotplanten var veldig fin trening, for da sto den sånn. Og så kom den der hølpipa der, men da hadde jeg en teknikk hvor jeg bruker hele kroppen, så det var kanskje mer trening å plante barot, synes jeg, sånn som jeg husker da. Men du kan få mye trening med å bruke det der hølpipa hvis den gjør sånn som jeg, hvor du lager hølet med høyre og planter med venstre for å få de bevegelsene her, mens hvis det er røret så står du bare og putter ned, og det er ikke noe ordentlig trening. Tror du på fotplata når du planter med pipa, eller bruker du bare armen? Bare armen. Bare armen, ja. Ja, stort sett, ja. Og du har ikke vondt i skuldra? Nei. Det er fin jord også, det er planten da. Hevda, du tar deg en joggetur etter en dag i skolen med planting? Det, jeg hadde med en kar fra Oslo for en del år siden, oløper, skiløper, og da fløy vi på rappen, og han sovna 6:10 i fosterstilling med lyset på, sov i 12 timer. Ja. Etter at han hadde spist 1 kilo poteter og fløy i halvannen time. Men nå, de siste årene, så har jeg ikke trent så mye etter, for nå har jeg ofte drivet jobb med bøker, men ja. Før i tiden så pleide jeg å trene kanskje en kjapp tur på en halvtime kanskje for å løse opp, men det var alltid rett etterpå, ja. Før jeg åt da. Så det hender at jeg gjør det, altså, men i aldri langt. For det er ikke noe vits å trene langt, eller jogge for å løse opp er veldig godt, altså. Men jeg merker at hvis jeg går for eksempel en uke uten å trene og planter, så er jeg fortsatt veldig god form etter en uke. Så jeg kan godt gå en uke uten å flyge, og så følge meg lett i kroppen som løper da, etter en uke uten å løpe, fordi jeg har gått rundt i skogen, så får jeg trening.
Spørsmål fra en anonym her. Ja. Hvis du kan antager, jeg skal ikke på kjønn, men det for spørsmål der som så. Hvis du kan være det mellom en uke med skogplanting eller en uke i Spania, hvem var du valgt? Så klart en uke med skogplanting. Ja. Jeg har aldri tatt til Spania, aldri ikke vært her en uke. Altså. Jeg fint i Spania, jeg har vært her en uke, ja, men ikke overfor planting. Nei. Skogplanting mye finere. Ja, ja. Ja, jeg synes det også. Jeg har jo skrevet om det boka, hvor fint det å drive i skogen, og hvis du drar rundt i verden av nordmenn, så ender du opp med å være i skogen, eller på fjellet, eller i havet, eller nordmenn. Det et eller annet med skogen og fjellet og sånt som det her hører til. Og tid begynner du om morgenen da? Jeg varierer for at hvis jeg har med noen folk som liker å sove, så jeg kan begynne veldig tidlig, hvis jeg alene. Kan jeg dra ut allerede kanskje halv seks, litt avhengig av hvis det varmt for eksempel, kan jeg dra ut veldig tidlig. Og det liker jeg, for da kan jeg være ferdig tidlig og slippe den fæle varmen, for varme er greit, ja, altså, men det kan være ordentlig å slippe det også. Men hvis det kjøler, kanskje, jeg har begynt harme om kvelden, og det ikke ideelt, for jobben føles mindre lang ut hvis den begynner om morgenen. Det noe å komme i gang om morgenen, altså. Jeg tar litt hensyn til de jeg jobber sammen, hvis det noen jeg jobber sammen. Og de liker å sove ofte, noen av de unge gutta. Og så eta da, men tingen er jo å begynne når den vil, og slutt når den vil, det er jo friheten med å være skogplanter. Hvilke farer er det som lurer i skogen, han som spør deg? Møter du på ulv, bjørn og høggeorm? Et år så vi seks høggeorm på en halvtime, det var i Byhagen i Brumunddal nede i Veldre. Der var det et ormhøl, men jeg har sett overraskende lite høggeorm. Det har jeg egentlig bare sett der, også en gang til, på over 30 år. Bjørnen har jeg aldri sett, men jeg tror bjørnen har sett oss, for den driver vi kikker, og jeg vet at et år så drev vi å jakte bjørnen der, og så hadde vi tatt bjørnen etter at vi dro fra skogen, så var bjørnen skutt av på kvelden. Og vi har jo funnet sauer som er tatt av bjørnen, på feltet, eller ved feltet har vi funnet. Jeg har sett ulv både i Oslo og i Trysil, men jeg har aldri sett det når jeg plantet skog, men jeg har sett mye elg når jeg kjører til og fra, mye rådyr, men spesielt mye elg og rev da, oppi pil der. Veldig mye elg om kvelden, hvis du arbeider sent eller tidlig, så ser du en elg som flyr rundt oppi der. Så jeg synes det er artig å se dyr, altså. Ja. Hender det at du får ideer til noe innhold i noen bøker når du planter? Hele tiden. Hele tiden, ja. Ja, så jeg har med en notatbok som ligger i bilen. Ok. Så den ligger i bilen, og da flyger jeg ned og noterer. Så jeg får kolossalt mye ideer, og egentlig alt for mye ideer. Så det, jeg tenker, hvis jeg ikke kan skanne hjernen min mens jeg planter, så kunne jeg fått nesten laget en bok om dagen, eller en halv bok om dagen. Ideer og setninger og enormt mye bra tanker. Altså, så nesten det beste med meg for å være i skogen er at det er så bra for tankelivet. Og blir renset, men at det mye sånn inspirasjon, kaller det et rart ord, men altså masse bra tanker altså. Nå begynner du også å dra oss litt mot slutten her, Tor. Ja. Du er jo god på historier og fortellinger. Har du noen opplevelser fra sånn planting når du driver? Er det noen, nå fortalte du at du har vært flott ned av lyn og så videre, men har du noen andre sånne opplevelser som liksom, du kan tenke at folk som starter å høre sånn på tampen? De som artigst kan jeg ikke si her. Nei, jeg har jo kanskje rett i. Ja, ja. Det er... Men det er artig det der med lynet, for da skulle jeg til Kina dagen etterpå, og da måtte jeg gjøre ferdig et felt, og da slo lynet ned, altså. Men da rømte jeg feltet, for du skal ikke plante når lynet slår ned, for det er skummelt, men det var artig å klare det, altså. For da... Det var kanskje noen sånne, vi skal jo sette igjen et livsløpstre per dekar når vi hopper tømmer litt, sant? Kanskje det var de her livsløpstrea som da rotet seg lyna. Det har vi ikke vurdert engang at det kan være farlig for skogplanter, men kanskje vi kan ta med oss videre. Nå er jo Norsk PFC skogstandard på tur til å bli revidert. Ja, ja. Og akkurat det her med lyn og skogplanter i forhold til det, det er et nytt tema som ikke har vært dratt inn i debatten. Ja. Det kan vi ta med oss, Tor. Ja. Jeg sier tusen takk til deg. Selv takk. Takk for at du kom hit. Takk. Og god tur tilbake til Brumunddal. Blir det en skitur i morgen? Nei, i morgen skal jeg fly en tur på beina, tenkte jeg, så joggetur, jeg pleier ofte å løpe en liten tur om morgenen, 40 minutter kanskje, før jeg sitter og skriver, for da får jeg bruke kroppen litt også. Takk, Tor. Takk. Og da har jeg fått meg Anne Guri, ja. Skogkulturansvarlig i Vest, i full gang med plantesesongen allerede, og vi skal ta en liten kjapp presentasjon. Av det du skal plante, dette er ikke plantekurs, men det er en gjennomgang av ting, momenter som er greit å ta med seg når du skal plante skog i år. Ja.
Og hvem som kan plante skog, Anne Guri, er det noe som passer alle? Nå hørte hun Thor, og han var i hvert fall giret på det. Ja. Han er kanskje litt spesiell. Jeg tenker at det er alle som har arbeidslyst, og er grei, god fysisk form, de kan plante skog. Så hvis vi tenker litt på alder, så er det kanskje fra 13-14 år, så er de gamle nok til å bli med. Og vi hadde sagt det også, at vi tar med oss ungdom som ønsker å plante fra 14-årsalder, kan få være med, og da blir de selvsagt en del av et team eller en gjeng med folk som er eldre. Men 14-åringer, hjertelig velkommen til å være med å plante skog. Det er de, absolutt. Og da er det jo spørsmålet, hvor mye planter skal de ta med seg til skog? Så han, Thor, han var jo oppe i 1500 planter om dagen i sånn, i flere dager når han var i siget. Men vi kan jo si at det 500 planter om dagen, det får du til det i startfasen, så er det bra. Det er veldig bra. Jeg tenker ikke må starte litt forsiktig, og så heller gire opp. Og det er jo ingen fordel å dra med seg alt med planter og skog som er beliggende hos deg. Nei, det er viktig å ta med seg, og når man tegner seg ut planter, så må man passe på å få dem i bakken, slik at de ikke ligger ute på feltet og tørker opp. Og da er vi inne på seg skogplanten. Og der er det mye faguttrykk ute og går. Og vi skal gi en kort presentasjon av noen av dem. Ja. Og da er det noe som kalles proveniens. Ja. Proveniens, det er at planter dem må være tilpasset av voksestellet. Og vi har ulike provenienser. Vi har planter som vi kaller Sandru, som passer ned mot Mjøsa. Så har vi Romedal og Drogset og Svenneby og Kaupangit. Det er mange ulike navn. Så når du som skogeier skal bestille planter til oss, så er det viktig å opplyse om å høyt over havet der. Men før så heter jo dette her A, Ø, 3 og slike ting. Og hvorfor heter det Sandru i dag for eksempel da? I dag så har vi foredlede planter, så vi vet jo ikke som er foreldre til de plantene som kommer fra frøplantasjer. Så derfor har de da navn. Så Sandru-planter kommer fra Sandru frøplantasje, som ligger like utenfor Hamar. Og så prater vi jo om ettåringer og toåringer og M60 og M95. Ja, vi har mange ulike plantetyper. Vi har ettåringer og toåringer, og så har vi liten plugg og stor plugg. Og tidligere så har det blitt kalt M60 og M95, men nå er vi også i ferd med å få mange nye plantenavn. Den vanlige skogeieren, han ser ikke forskjell på om det er en ettårig eller toårig plante. Men vi pleier å bruke toårig M60, som er den største på felt når vi skal supplere, eller der det ikke går gjennom markbredde. Og så har vi jo en utfordring. Den største enkeltårsaken som tar livet av skogplantene våre, det er snutebilla. Og jeg sier konstant snutebille, ikke gransnutebille, fordi hun går nemlig like gjerne på furuplanter som på granplanter. Og denne, der har vi egentlig to forskjellige måter å beskytte planten mot snutebille på. Vi kaller det mekanisk og kjemisk. Og der kan vel vi anbefale skogeieren det vi mener er den beste beskyttelsen. Ellers kan vi også si at vi er på tur til å redusere på bruken av kjemisk beskyttelse og mer over på mekanisk. Ja. Så det, vi har både insektisid, og vi har voks, og vi har Coddeflex, som er lim med sandkorn. Og hvis du vil vite mer om hva slags planter som passer for din skog, så kan du prate med skogbrukslederen. Ja. Og så har vi fått kjøpt disse plantene og skal ha dem med oss til skogs. Og da sier vi at skogplanten de trivs best enten på kjølelagret eller i bakken. Og når du skal frakte dem ifra kjølelagret og ut i skogen, så skal den fraktes tillegget på en henger eller en skaper, men den skal ikke lagres der. Nei, det er veldig viktig å passe på så mye det blir opphetet, for at da blir de skade og svekke. Og når vi kommer ut på feltet i skogen, så må vi huske på å lagre planten i skyggen, og de skal ligge stuttest mulig tid i skogen, maksimalt 5 dager. Og da sier jo det at når før vi planter med, så skal vi ta denne klemtesten. Og den er jo ganske enkel, men du kan jo få lov til å forklare den, Guri. Ja, det vi gjør da når vi skal ta en klemmetest, det er rett og slett haper i handsken, ta tak i pluggen på planta, og så klemmer du, og så hvis det drøp og renner litt vatten, da er planta bløt nok. Og hvis planta ikke er bløt nok, så er det viktig å ha med deg bytte, ta med deg kanne med vatten, eller finn vatten i en bekk, og så væter du planten i den bøtta. Det er ikke lov til å legge planten ut i noe bekk. For da kan vi få avrenning av insektsmidlet. Ja. Mm. Og da går vi over på plantutstyr. Da har vi fått planten ut på feltet.
Og da har vi i prinsippet to forskjellige typer planteutstyr. For dem som ønsker å prioritere trening, de bruker da det ene som en Tor prater på, men du kan jo få lov til å få presentere det, Mange-Guri. Det vi sier her i Glommen Mjøsenskog, da, det at på markbrett mark, der bruker vi planterør. Det da det røde røret som du putter planta oppi, og du tråkker på utløseren, og da setter planta seg i bakken. Du slipper å bøye seg. Og så bruker vi hølpipe på ikke-markberedt mark. Og så er det viktig da, så passe på at du har planteutstyr som passer med plantetypen. Vi har både hølpipe to størrelser, og planterøret finnes i veldig mange størrelser. Dette planterøret her er litt utydelig, men vi ser det står 45 mm på det. Og det er vel det som plasser til en standardplanta vår, ja. Som vi kaller M95-ettåring. Hvis du går opp på en M60, så må du kanskje opp på et 55 mm rør. Stemmer. Og hvis det er du som skogeier skal kjøpe planteutstyr, så, og du skal bruke begge deler, så kan du godt bruke et 55 mm rør på små planter. Mm. Altså, en annen ting vi må huske på når vi driver plante, det er å bruke handsker og så dekke til arma. Du har på en genser eller jakke og handsker, slik at du ikke får insektsmidler på deg. Og det, ja, for det er spesielt med når du har planter som er kjemisk beskyttet, ikke sant? Ja. Hvis du har planter som er mekanisk beskyttet, så er det ikke så farlig med akkurat det. Men samtidig så skal du ned i bakken og håndtere dette, så det er greit å bruke handsker likevel. Og så til slutt så har vi sagt at vi anbefaler skogeierne å kjøpe eget planteutstyr. Vi har drevet og lånt ut planteutstyr før, men som regel er det sånn at vi får lånt ut, ikke bare lånt ut til en skogeier eller en plantør hver sesong, og dermed så er det ingen gevinst i dette her at det er rasjonal i det, og dermed så kan skogeier kjøpe eget planteutstyr, og dette sliter du ut med en sesong, så du kan, da har du planteutstyr for å komme sesonger også. Man kan nå bestille planteutstyr gjennom oss. Vi har både hølpiper og planterør og plantebelter. Da prøver vi. Her har jeg hølpipe. Det første jeg gjør når jeg skal plante, så er at jeg krafter litt unna med fotplata. Og så lager jeg et høl. Og så når jeg planter planta, den skal stå djupt, så 3-5 cm under jordoverflata. På dette filmen der om Gud, så brukte du en hølpipe med, som ikke det var mulig å skifte ut spissen på. Men det finnes hølpiper som du kan skifte spiss på, gjør det? Jo, hølpiper som 30 mm, fordi standardplanten i minste, der kan vi også skifte spissen. Hva er fordelen med det? Nei, da, når man har brukt hølpiper lenge nok, da, så kan du skifte spiss, og så er det en skarp spiss av. Og så er det jo viktig, som det har vi ikke nevnt, men å file litt på spissen og på fotplata underveis i plantinga, så har du skarpt utstyr. Da kommer vi inn på dette her med en god planteplass. Og her viser vi et eksempel fra markbredd mark. To planter som er plantet av den samme plantøren. Den ene har den satt oppe på den omvendte torva. Men planta står såpass djupt at det får tak i det kapillære vattnet og kommer ned i den kompostbingen, ja. Som blir under den omvendte torva. Så står det et alternativ her som står nede i fora. Og denne ser litt størselig ut. Det kan skyldes frost eller at det står vatten her, eller begge deler. Uansett, det er et godt eksempel på hva som er en god planteplass og hva som er en dårlig planteplass. Og så tilbake til dette vi pratet om da snutebilla. For snutebilla så er jo den der blottlagte mineraljorda her rundt planta, det er jo rene ørken, og det er jo en ørkenvandring for å komme ut hit, og det liker jeg ikke, så ligger det under den planta her. Mens nedi her med lyng og humus, så trives det godt. Ja, og det som skjer da er at når det er ute og gnæg der det er bart, så er det synlig for fuglen, så da blir det lettere tatt. Mens når det er gnæg ute i graset, da kan det holde på lengre. Du har fått et spørsmål her. Ja. Det er en som spør om, som sier at firkantet av svenske planter og planterør fungerer dårlig sammen. Da må man ha litt større planterør, så det har vi også. Og vi har også nå norske planter som kommer i firkantet plantebrett, så det er på vei inn. Og i de firkantet brettet er det å åpne slisser da, og blir firkantet plukk. Så det er nytt.
Og vi planter jo mye svenske planter, men nå de, jeg tror ikke at noen av dem firkantet til plugg, jeg tror alle sammen runde. Jo, vi har firkantet til plugg. Har du firkantet også? Mm. Ja. Og, huser du diameteren imot på da? Nei, vet du, vi har 3-4 forskjellige størrelser, så det må vi se på. Vi har lister på det. Ja, men det er i hvert fall 55 mm. Ja, vi har, men vi har planterød som er både 45 mm, 50 mm, 55 og 60. Ja. Så vi... Det har vi tabeller, så ta kontakt med, så finn ut av det. Det er et uttrykk når du planter på markbredd mark, og det gjelder nok kanskje ellers også, som heter høyt og djupt. Og det består at planta skal stå høyt opp fra bakken, eller stå høyt i terrenget, men stå så djupt at den får tak i det kapillære vannet. Og det er jo et godt eksempel på her. I tillegg så skal vi tenke på at det med beskyttelse, som vi sa. En ting er beskyttelse mot snutebiller, men også beskyttelse mot konkurrerende vegetasjon. Og når det du planter opp på den omvendte torva, så er du på en måte på jomfruelig mark, ikke sant? Hvor det du får et forsprang på konkurrerende vegetasjon. Ja, det bærer lokalklima der også. Ja. Og da tror jeg meg om Gud at vi har en liten filmsnutt, skal vi prøve den? Prøve den. Når vi planter på markbrett, så er det viktig å få planta djupt nok. Botten på pluggen, den skal liksom helt ned i bakken under den omvendte torva. Når du planter der nå på markbredd mark med planterøy, så ser du at du tråker rundt planta. Ja, og det som er viktig er når du kjøper et planterøy, så er alltid den der plata stilt ned. Og da går det an å løsne på skruet og få stilt troppplata høyt, snu den rundt, slik at du får trykket planterøyet og får planta djupt nok ned. Det er viktig å huske på for deg som kjøper nytt planterøy. Men i tillegg så ser du at du tråkker liksom til rundt planta. Ja, det gjør jeg også. Gjør du det når du planter med hullpipe på ytermark eller marka? Nei, da bøyer jeg meg, og så bruker jeg fingrene, og så klemmer jeg litt rundt. Her har vi noen eksempler på planting både på ytermark eller mark og på mark eller mark. Og den første er det, er jo en plante som står på det vi kaller en godkjent planteplass, ikke sant? På ytermark eller mark, inntil en stube, kanskje står den på skyggesiden. Og det vi passer på når vi planter på ikke-markbrett, det er liksom fokus og tenke på at vi planter inntil stubbe, inntil stein, inntil kvisthauger. Men i tillegg så må vi også plante mellom stubber og ute på flata for å få nok planter da. Og så har jeg lagt merke til at det innen disse stubbarlittene er innmått disse stubber, så er det ofte veldig mye sånn råhumus, vi kaller det, altså uomdann og delhusomdannende barnehåler og kvist og slike ting. Er det bra å sette planta del? Ja, vi må bare få unna, slik at du får planta godt ned i jord, så er det greit. Og så har vi en kollega her som står på markbredd mark. Jeg tror grannet deg ser ut som den kan være markbredd med en høvlegger. Denne planta der, den er i tillegg behandlet med voks. Ja, og da er det jo viktig å huske på, selv om det er markbredd og du skal ha planta djupt nok, så må du på en måte ikke plante den djupere enn at vi får effekt av den mekaniske beskyttelsen som her er voksen. Og til slutt så har vi litt av skjematisk fremstilling her på planting på markbredd mark. Og som vi har sagt noen ganger nå, den ideelle planteplassen, høyt i høven, men planta så djupt at det går igjennom begge de humuslagene, og ganske nære mineraljorda under. Trenger ikke å komme ned i mineraljorda her faktisk. Dette er sånn der drømmebilde som vi veldig sjelden, det er ikke alltid det ser like dårlig ut. Og da har vi to alternativer. Det er enten her, i, som vi kaller det ganghjerne, og det var jo et sted man anbefalte plante tidligere. Eller ut på siden her, i, hvor det kun er omvendt torv, men ikke noe mineraljordhaug over. Dette her er også en god planteplass, veldig mye næring, men litt dårlig beskyttelse mot snutebiller. Nest beste plassen. Ja, denne og denne er den nest beste. Ja. Og så skal vi se om den er vanngrava her. Ja, der vil jeg ikke ha noen planter. Helt riktig. Og det som skjer da, når man planter oppå den omvendte torva, så er det mange forsøk som viser det at veksten er faktisk 15% bedre. Og så når vi planter, altså planten andre gjør det, så er det vel, vi vet at vi skal ha et visst antall planter på målet. Ja. Og da vet vi at det da skal være et visst antall meter mellom planten. Og er det veldig viktig å få nøyaktig samme avstand mellom plantene? Nei.
fokus, det gode planteplasser, men vi skal aldri plante noen plasser, plante noen planter nærmere enn en meter. Og så kan det jo variere om det i snitt 2 meter, så kan det hende noen 2,5 og noen 1,5. Så det varierer litt. Gode planteplasser fokus. Og det litt som en Thor sa i stad, en plante plante for at den skal overleve. Helt riktig. Ja, det det som fokus. Og så har vi fått satt ut disse plantene da. Ja, og når vi driver og planter i løpet av dagen, så må vi sjekke at du planter med riktig tetthet. Og da pleier jeg å bruke plantesnor. Og her på bildet så bruker jeg plantesnor som 5 meter og 64 centimeter. Så når jeg da fester den snora, enten jeg trær ned på hølpipa, eller har en kniv i en stubbe og går en sirkel, så teller jeg antall planter. Og da kan vi her da tenke oss at vi har gått cirkelen rundt, og så har jeg målt telt 22 planter ganger med 10. Og da får jeg antall planter per dekar. Så 22 blir 220. Og hvis det da på ikke markbrett, og kanskje på bonitet G20 som frodig mark på for eksempel Ringsaker, så skal vi anbefalt planteantall da 250. Så hvis vi da hadde 220, så må vi fylle på litt mer. Og den tabellen her også viser at skal vi ha 250 planter, så skal det være en planteavstand på sånn cirka 2 meter mellom planten. Men hva er årsaken til at du kan klare med 230 på en markbredd G20 da, når du skal ha 250 på en ikke markbredd? Ja, det som skjer med markbreddet, så har den veldig mye bedre planteplasser, og det mange flere planter som overlever, og så er det mange flere, er færre planter da, som blir etig opp til granstutebilla. Så derfor kan vi plante cirka 10% mindre planter på markbredt mark. Og de plantetallene som vi har her i tabellen, de kvalifiserer også for å gi maks tilskudd på tettere planting. Og det er også samme tetthet, plantetetthet som er anbefalt og satt som standard for innlandet. Så det er rett og slett anbefalt tetthet i innlandet. Du ser at du bruker snor på 5,64 ja. Og ganger med 10. Men det er noen som bruker sånn 3,99 stang også. Ja, det går an å bruke 3,99 stang. Og den dekker da 50 kvadratmeter, så da man ganger med 20. Så da kan det hende at du tar en svarv en runde, så teller du 10 planter, ganger med 20, så har du 200. Og da, Anne-Guri, da kommer vi over til bruk og retningsstikk, og det vet jeg er bokstavlig talt en av dine kjepphester. Ja. Så den skal du få lov til å forklare helt selv. Vær så god. Thor han pratet på at han brukte ikke retningsstikker. Han var ofte på markbrett felt og førte grøfter. Og det går fint da hvis det grøfter der. Men det ikke alltid det det. Og spesielt hvis han ikke vant til å plante, så kan det være litt vanskelig å orientere seg. Og så bruker mye tid på å sjekke hvem planten som en plante i stad. Eller på forrige runde. Så hvis han da bruker 3 retningsstikker, og så setter han 3 stikker, en i hver ende og en midt på, før han starter å plante. Og så starter du å plante. Og så fort du starter, så flytter du første stikka 2 meter til siden. Og så følger du linja oppover, kommer du til midten, flytter du stikka 2 meter til siden. Og når du kommer i enden, ta retningen din, så flytter du stikka 2 meter pluss 2 meter. Sånn har det vært mye sånn. 2 meter pluss 2 meter. Så går du tilbake og begynner på ny linje. Plante oppover, kommer til midten, flytter stikka 2 meter til siden. Fortsett oppover, kommer til enden, flytter stikka 2 meter pluss 2 meter. Hvis det ikke med, ja. Så da, det er bare å prøve. Begynn med 3 stikker og følg dem og flytt ut til siden når det passerer. Dette er vel slike ting som, om det var litt vanskelig å forstå nå, så dette blir ganske sørsagt etter hvert. Men nei, til huskeregelen er at de 2 stikkene som står i hver ene av teien, de skal du alltid følge etter 4 meter eller 4 skritt, og den på midten flytter 2. Ja. Og så er det fint å anbefale å bruke retningsstikker på vanlig planting, og spesielt på suppleringsplanting. For da kan du gå litt bort ute på flata. Men nå der det er markbrett med gravmaskin, som du har flekkmarkbrett, så er det fint å bruke stikker, sånn at du er sikker på at du dekker hele flata. Hvis ikke, så er det fort gjort å overslå noe. Men da skjønner jeg at da bruker vi jo ikke retningsstikk når vi er på mark hvor det er stripmarkbrett. Som en Thor sa, så der føler den å strike på, ikke sant? Men så vet du at noen stans er jo så striper lenger fra hverandre enn det som skal være gjennomsnittlig avstand mellom planten. Da betyr at du må plante tettere i selve stripa, ja.
Nei, men da blir det jo litt sånn usymmetrisk da, så det gjør ingenting det da. Nei, jeg tenker at hvis det et større område som ikke markbredt, da skal man finne hølpipa som planter imellom. Men hvis det på en måte bare kjørt unna en diger stein eller et eller annet, så da planter du litt tettere i det området der. For hvis det du har, det betyr at hvis du har, skal ha 220 planter på målet, og du har 220 godkjente og gode planteplasser, på de markbredde, i de markbredde stripene eller de markbredde flekkene, da utnytter vi dem selv om det blir en større høl innmellom. Ja, det det som fokus. Det litt bra, forstår jeg. Ja. Da skal vi oppstumere litt, da gjør vi med de tre viktigste tingene vi har. Har vi fått noen spørsmål? Vi har fått noen... Nei, jeg tror ikke det. Det har ikke kommet noe. Eller skal vi gå litt nedover her? Nei, det ingen spørsmål etter han med det firkantet etter svenske planten. Er det fra Tor? Så kan vi bare legge ned. Jeg tror ikke vi kan. Får noe hint fra på bakrommet her at det kanskje kan være noen flere legger ned, men det, der kom det der. Ja. Dersom det kommer mye nedbør, er det lurt å plante da? Nå mister vi PowerPoint-presentasjonen vår, men den er kanskje ikke så langt unna. Trenger du å se den? Vi trenger ikke å se. Hva er det du gjør her? Det er så ikke mye neder. Er det en gårdan å plante da? Ja, det gjør du absolutt. Ja. Jeg tror landet er borte at det er lengre så mye at det ikke går an å plante. Men, jeg tror vel at det vi skal... Det er klart, hvis, og plantet skal ikke settes på en flekk der det et problem med avrenning eller erosjon. Da står det på feil plantested. Men det er klart at det, hvis det, det får fiberen Tor bygde, men, moralsk fiber. Moralsk fiber, ja, men det går en grense for det, tror jeg. Ja. Og da kan vi kanskje gå i mat, så gjør vi bare, jeg tror at en varm og plantør planter minst like bra som en er frøsen og bløtt. Ja. Eneste gang jeg har vært oppi at vi stopper planting når det regner, det at den ikke kommer fram på veger fram til feltet. Men ellers er jeg nok vant til å plante. I hvor mye grønt bar centimeter skal det være over voksen for at planta skal komme i gang og vokse normalt? Ja. En plante som er vokse, den kan inntil 2/3 av planta kan være vokse. Og likevel så kommer den bra. Men samtidig så vet vi at vi har sett planter som har ved en feiltagelse kanskje har vokst helt til topps, ja. Eller har en annen mekanisk beskyttelse. Og det er likevel, det, de lærer jo, men de sliter fælt i starten. Den der mekanisk beskyttelsen, den forsvinner jo etter hvert. Og hvis planten har overlevd det, så går jo dette her stort sett bra, men det er ingen vits i å gi av den hemskoen, eller den ulempen i starten. Nei, du trenger noe grønt for å ha et fotosyntesapparat til å vokse. Da. Så inntil 2/3, det er liksom det vi sier som reglement. Da. Skal vi se. Hvordan er det å bruke planterør når det ikke er utført markberedning? Ja, altså, regelen vår i Glommen-Mjøsen har vært at vi bruker planterør på markberedt mark, enten det er stripemarkberedt eller høylagt. Men det hender seg at hvis vi har felt med mye svartjord, og det har vært høye bonitetter, så har vi gitt brukt planterør, og da har det gått bra. Så, men er det mye stein, så fungerer det ikke med planterør. Og det er jo det å si at vi skal, særlig hvis det er i området med mye snutebille, så er det ingen fordel å bruke denne planterøret, for du får ikke kraftse unna organisk materiale, slik at du får en blottlagt planteplass til planta di. Så det er... Det skal være litt spesielt forhold for at du skal bruke hølpipe eller planterør på IT-markedet. Ja, det er få ganger vi gjør det, men det har skjedd. Ja. Og så er det et spørsmål her. Hvis det ikke finnes noen stubber, må man bygge et le? Nei, men jeg tenker at når du går og planter, så har du fokus på å plante inntil stubber og inntil stein og rundt kvisthauger, og så på en måte vil du også se kanskje på bakken at det er en forhøyning eller et eller annet, men du begynner ikke å bygge le. Det gjør vi ikke. Da ser det ikke ut som det er noen flere spørsmål her. Jeg tror kanskje vi skulle fått på denne presentasjonen, Guri, fordi at hvis vi kommer innpass, så ser vi langt hva det kommer.
Det er flere som tror de kan å plante, men det er ikke alltid at det er godt nok. Så vi er litt opptatt av at den skal lære seg av de som faktisk kan det, og det er spesielt viktig når den skal plante på markbredt mark. Og dette med skogplanting, jeg tror at det er begrenset hvordan det klarer å utvikle seg. Men faktisk, for eksempel dette her med plasseringen av planta på markbredt mark, der har det skjedd en endring. Og det er slike ting som er verdt å få med seg, og dessuten skogplanter er verdifullt et høykvalitetsprodukt som vi tar med oss ut i skogen og skal gi den beste starten vi kan. Og da å gjøre at det er feil på grunn av at du ikke har tilegnet kompetanse som er lett å få tak i, det er litt dumt. Ja. Og det er mye kurs og, som tilbys. Skogkurs, de har jo skogskolen sin, som er et digitalt kurs i planting. Ja, det er helt nytt nå i vår faktisk. Mm. Så der er det gode plantekurs. Som kan melde seg på. Ja, og der er det en avslutt oppgave. Og best med det er at det er ingen annen du selv som vet om det strøker litt. Nei. Så det er veldig lett å gjennomføre. Og i tillegg så er det også en del plantevideoer på YouTube som Skogkurs har laget til. I tillegg så har Skogkurs har aktivt skogbruk, og de har arrangerer også mange lokale kurs nå. Så det går an å gå på kurskalenderen til Skogkurs. Og til slutt så har Glommen Mjøsen Skog en hel høy med lokale skogutledere rundt omkring som kan å plante og som kan hjelpe deg og gi deg noen råd hvis det er noe du lurer på. Ja. Og da, Anne-Guri, da begynner vi å nærme oss slutten mye av, gjør vi til det. Og bare si at de som er med å plante skog nå, de er med på å plante fremtidens unger. Det er en naturlig måte å begynne CO2 på. Det er mye snakk om CO2 om dagen, grønne skifte og grønt karbon og så videre. Skogplanting er grunnpilaren i dette her. Og Thor har jo fortalt oss hvor fint det er å plante skog. Det er en flott opplevelse i seg selv, særlig når du har kommet i gang med det. Og jeg tror bare jeg kan si, Gustav, kjøpte deg planterør eller plantehølepipe, siden du har det. Kjøp noen skogplanter. Kommer du til skog, så plant skog. Mm. Og så har jeg lyst til å fortelle en ting nå før vi gir, så det er at vi har hatt mange annonser ute hvor vi søker etter plantører, og vi har fått mer enn 300 søknader. Og nå i disse dager så er vi i ferd med å ansette bortimot 100 ungdom og andre, og skal i gang nå med å gi opplæring. Og det er mange 15, 16, 17, 18, 19, 20-åringer. Så jeg gleder meg veldig. Jeg skal ha det første plantekurset nå i morgen ettermiddag. Og Thor er jo i salen fortsatt, og jeg er sikkert spent på om det er noen potensielle toppskiløpere gjennom gjengen der, er det det eller? Det er flere, det er mange skiløpere og idrettsutøvere som har søkt jobb og er blitt tilbudt jobb. Og vi er ikke ferdige med å tilby jobb til alle enda heller. Takk. Og takk for at du hørte på oss, og riktig god kveld. Ja.